er det mer jeg skal gjøre I dag? Du ferdig med alt det som jeg ga deg allerede? Ja, ikke noe problem. Skal jeg si det? Du effektiv. Ja. Det, hvor får du all energien fra? Jeg trener, holder meg I form, sover. Hva kan vi gjøre når vi blir gamle? Ja, da så. Nei, men vet du hva? Da kan du ta oss og gå gjennom alle regnskapene for I fjor til morgen. Ja. Når alt blir feil, og alle bare maser. Når stress og deadlines trykker syke ned. Da vil det gå og være litt alene. Og finne fram et hjelp som gir meg fred. Du løfter meg så jeg kan være på toppen. Du løfter meg over stress og mas. Jeg blir stark med litt av deg I kroppen. Du løfter meg og gjør meg arbeidsklar. Du løfter meg så jeg kan være